En peis skaper ikke bare varme, men også hygge hvis du bor et værutsatt strøk, sånn som for eksempel Bergen. En peis kan rett og slett heve stuen din fra pen til stor slott. Dette et stort brennkammer som her bygget inn i en retroinspirert omramming. Det gir mye varme og krever derfor et stort rom. Samtidig så detaljer som denne guillotine-døra veldig eksklusivt. Hvis du ønsker å bygge høyden, så den peisen her hele 2 meter høy. Og samtidig så den veldig spennende rund V-nisje. En peis kan være flott stående midt i rommet, og det kan du gjøre ved hjelp av en stålpipe som du kan se. Samtidig så den V-nisje på siden, som gjør at fronten bevares enkel og minimalistisk. Når du skal velge peis, så skal du installere et møbel for lang tid fremover. Det derfor viktig å tenke på at du velger noe som du liker godt. Derfor har vi på den peisen her en del valgmuligheter. Blant annet så kan man velge fargen på glassplaten. Da har vi for eksempel den røde, som vil gi et knall fargeklatt i huset ditt. Eller hvis du liker det mer nøytralt, så har vi en sort og en grå. Og til slutt den 70-tallsinspirerte gul-grønne.